hva har skjedd? Hæ? Med tidsa dine? Dere puster det? Er du gravid, eller? Jeg er ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Å, faen. Jeg tror jeg ligger på. Slutt av smør. Ja. Stigge tegninger, altså. Ja, jeg er gravid. Å, oh, shit. Hæ? Hva er det? 6 måneder? Hvorfor sparker den ikke, da? Det er bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Var det du som sa at jeg skulle komme inn i der? Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der, hvis du vil! Vet du hva det eneste jeg vil? Det er å bli kvitt deg på en måte som ikke gir meg en dårlig samvittighet. Nei, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre heller. Skal du gi den bort, da? Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid, fy faen, så pen hun er. Jeg blir jævlig kort, jeg. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.